God dag! Jeg heter Tor, og i dag skal vi se på B1-nivå. Vi skal ta en test der du skal gjette ord som er på B1-nivå. Og hvis du klarer denne testen, så bør det sannsynligvis ligge på cirka B1-nivå. Så hva er dette for noe? B1-nivå er jo da det tredje nivået på Europarådets nivåskala for språk, CEFR. Dette er da et selvstendig nivå som er felles for hele Europa, samme nivåskala. Og det vil da si at du vil klare deg i samfunnet på en helt selvstendig måte, altså du klarer å snakke med folk uten å stoppe opp. Du bør sannsynligvis klare å forstå hele konteksten av en samtale. Kanskje du ikke forstår alle ordene, men du bør forstå helheten. Så da er det innenfor jobb, skole, fritid. I samfunnet generelt så bør du klare deg ganske så fint. Og dette er et ganske høyt nivå, vil jeg si. Dette er et så høyt nivå at du vil bestå norskprøven og kunne få permanent oppholdstillatelse i Norge. Norskprøven er da en norsk test som du må ta for å nettopp få oppholdstillatelse. Du må ta det for å få spesifikke jobber, som i barnehagen. Du må også ta dette for å studere i Norge, for norske emner. Yes, så B1-nivå er et ganske nyttig nivå å nå. Så, nå kommer jeg til å gå igjennom ett og ett ord, cirka 15 ord, og du må gjette hva ordet er. Noen ord kan være litt vanskelig å forstå, fordi det er litt vanskelig å forklare dem, men jeg vil gjøre mitt beste for deg. La oss se på første ord. Første ord starter på L. Dette er en betaling en arbeidstaker får fra en arbeidsgiver for utført arbeid. Det er noe du som oftest får månedlig. Det er da penger som kommer inn på kontoen din for utført arbeid. Hva er dette? Lønn. Det er da en lønn. Så det er da hannkjønn. Det er så klart nødvendig for å overleve i hverdagen. Det er ikke billig å bo i Norge, som du kanskje vet. Så du er avhengig av å få en form for lønn når du bor i Norge. Neste ord starter på F. Dette er en fagperson som klipper, farger, pleier eller styler håret ditt. Det utføres i en salong. Det kan være enten en mann eller kvinne som utfører denne tjenesten, og som du betaler for. Hva er dette? En frisør. En frisør. Jeg personlig må jo dra til frisøren neste uke og klippe håret mitt. Det begynner å bli litt langt. Så jeg er litt lat med å klippe håret, så ja, det må jeg prioritere. La oss se på neste ord. Neste ord starter på L. Dette er en form for bolig. Det er en underkategori av en bolig. Den har egne funksjoner som stue, kjøkken, soverom, bad og egen inngang. Det er da i en bygning, så er det da en Hva er dette for noe? Det er en form for bolig. En leilighet. Det er en leilighet. Vi har jo andre ting som er da et hus. Det er en egen område. Det er da en enebolig, et hus. Det kan være rekkehus, som da er flere hus på rekke og rad. Du har hytte. Hytte er jo mer fritidsbolig. Da går vi på neste ord, eller neste faste uttrykk. Det er litt vanskelig å forklare dette, men jeg vil gjøre mitt beste. Bare lytt godt. Det starter på S. Det er å verdsette, å like, eller være glad i noe, eller noen. Så du sier ofte dette om personer. Ofte i tredje person.
Det kan være litt sånn personlig å si dette sånn direkte til noen. Du sier det kanskje i tredje person om noen eller noe. Hva er dette uttrykket? Å sette pris på. Å sette pris på. Så, jeg setter pris på vennen min som hjalp til å flytte forrige uke. Så jeg satte pris på det. Ok, vi tar neste ord. Det starter på L. Det er å betale for å bruke noe som en annen eier, som en bolig eller bil, eller å rett og slett lede noen i hånden. Det kan være det også. Hva er dette for noe? Å leie. Å leie. Så jeg betaler en leie hver måned. Det kan også være det. Det kan også være et verb. Jeg leier en bolig. Og det motsatte er jo da å eie, så jeg eier en bolig. Neste ord starter på S. Dette er elektrisitet for lys, ovn, vaskemaskin, lader. Det er noe du må betale når du leier eller eier, så må du betale dette i tillegg til vanlige kostnader. Hva er dette for noe? Strøm. Strøm. Ja, og det er I Norge har det vært ganske dyrt i det siste. Nordmenn klager ganske mye fordi vi har jo fornybar energi i form av vannkraft. Men nå har vi en kabel som går til Europa og til Storbritannia, som vi ikke liker, fordi vi ønsker å ha strømmen i Norge. Så det har vært store debatter om dette i det siste. Neste ord. Det er et fast uttrykk. Det starter på R. Du gjør dette for å holde det rent og ordentlig. Du setter ting på plass. Kanskje fjerne søppel. Og du legger ting tilbake i skapet ditt. Det er noe du gjør for alle disse tingene. Hva er det jeg snakker om? Rydde opp. Så jeg rydder opp. Så jeg prøver å gjøre det rent. Jeg prøver å fjerne søppel. Ikke sant? Jeg gjør det fint. Neste ord starter på T. Man venter rolig uten å bli sint eller stresset. Så man er veldig rolig, man klarer å vente, man er ikke så veldig stresset. Nei, man klarer å sitte rolig og bare, ja, det går fint. Hva snakker jeg om? Det er et adjektiv. Tålmodig. Jeg er tålmodig. Jeg klarer å vente lenge, og jeg vil si jeg er en ganske tålmodig lærer. Når du snakker til meg i norsktimer, så er jeg veldig rolig og venter med å høre på deg og lytter. Og det er en veldig god egenskap i livet ditt, så jeg anbefaler å gjøre dette. La oss se på neste ord. Neste ord starter på S. Det er også et adjektiv. Det er å føle en vond frykt for å miste en person du er glad i. For eksempel kjæresten din. Det er synonym med misunnelig. For eksempel, du ser noen som har en veldig fin bil. Så tenker du, jeg har lyst på samme bil. Filleren. Jeg vil ha samme bil. Jeg er misunnelig. Hva er et synonym med dette ordet? Sjalu. Sjalu. Så jeg er sjalu på naboen min som har en Tesla, for eksempel.
Jeg personlig er ikke det, fordi jeg synes at Tesla er litt sånn oppskrytt. Men ja. Ok, la oss ta neste. Neste ord starter på F. Dette er en bygning eller et rom på en gård som er laget for å gi husdyr ly om natten og vinteren. Det er vanlig at denne bygningen er rød, sånn karakteristisk rød og hvite streker rundt. Kanskje du vet hva det er? Hva snakker du om? Et fjøs. Dette er et fjøs. Ja, og et fjøs er veldig sånn særnorskt, sånn typisk norsk, som du sannsynligvis har hørt om, som du vil sannsynligvis se når du er i Norge. Det er veldig vanlig å se slike bygninger, særlig fordi vi har så mye natur, vi har sjø, så vi trenger å oppbevare ting. Ok, neste er da et uttrykk, et slags verb. Det kan også være et adjektiv, så første ordet er da ved for verbet. Så dette er å dele samme oppfatning, mening eller synspunkt som noen andre, eller å støtte en sak. Når du er på samme lag, du deler samme mening om noe, så adjektivet kan starte på E, det starter på E, mens verbet starter på V. Hva snakker du om? Være enig. Så du sier, jeg er enig. Så jeg er enig om dette. Så da er du på samme lag, du er på samme, ja, vi har det samme oppfatning, rett og slett. Neste ord starter på S. Det er da et adjektiv. Du har lite energi, eller du føler deg svak og tom etter fysisk eller psykisk arbeid. Og det er synonymt med trøtt. Hva er dette? Sliten. Jeg er sliten. Jeg er sliten, ikke sant? Du kan si, jeg er trøtt og sliten. Da er du veldig sliten. Kanskje du har sovet lite i natt, du har lyst til å sove litt mer. Neste verb er da reflektivt, så det starter på K. Så det betyr at du føler deg tom, du føler deg uinteressert fordi man mangler noe meningsfylt eller morsomt å gjøre. For eksempel, du venter i kø, det tar lang tid, det er ikke gøy. Så det er bare, når er det ferdig? Hva er dette? Hva gjør man? Hva er det for noe? Det kan også være et adjektiv, det starter på K. Å kjede seg. Så jeg kjeder meg, ikke sant? Jeg kjeder meg når jeg venter på flyet på flyplassen. Det er kjedelig, kan du si. Det er litt vanskelig å uttale. Kjedelig. Kjedelig, sier du. Å kjede seg. Neste er et substantiv, starter på F. Dette er et industrianlegg der man produserer varer i store mengder ved hjelp av maskiner og mennesker. For eksempel stål og aluminium, biler, klær. Det er et veldig stort anlegg. Du trenger mye strøm for å ha dette i drift. Hva slags anlegg er dette? En fabrikk. Det er en fabrikk. Og det er her du har ganske så tøft arbeid, det er ganske så hardt arbeid. Det er ofte maskiner som begynner å ta over inn i fabrikker. Men fortsatt er det også mennesker som jobber der. Neste, siste ord, starter på S. Dette er en formell, skriftlig forespørsel der du ber om å få en jobb, en studieplass, et stipend
et lån eller en tjeneste, rett og slett. Det er ofte noe du bruker. Du må ha dette i tillegg til en CV når du skal prøve å få en jobb. Hva er dette for noe? En søknad. En søknad. Så du kan si det er en jobbsøknad hvis det er spesifikt for jobb. Men det kan også brukes, som sagt, for å søke om forskjellige ting, som lån, tjenester. Kanskje du skal inn på Nav, så trenger du dagpenger, så du sender en søknad. Ja, det var da alle de 15 ordene. Det var litt vanskelig for meg å forklare hva det var, så jeg måtte ha en direkte oversettelse av ordene. Og hvis du hadde problemer med enkelt av ordene, for eksempel å være enig, eller å sette pris på, så er det helt ok. Det var litt vanskelig å skjønne hvilket ord å bruke, men hvis du så ordet etterpå, og du sa, jeg vet, jeg kan ordet, da er det bra nok. Da er du cirka på B1-nivå, kanskje A2-nivå, men rundt B1. Så det er bra, bra jobba, fortsett sånn, og jeg håper at denne videoen var nyttig. Hvis du har noen spørsmål, legg det igjen i kommentarfeltet, og jeg svarer gjerne på det, så snakkes vi senere. Ha det bra.